Da er planen å finne topp- og bunnpunkter til en funksjon. Kort sagt så skal vi derivere funksjonen, faktorisere uttrykkene for, finne nullpunktene til den deriverte, lage fortegnslinje og finne y-verdier til slutt til funksjonen. Så vi begynner først med en funksjon. Funksjonen jeg har er en halv x i 3 minus 3 x i 2 pluss 5. Ganske grei funksjon. Vi deriverer den. Da får vi 3 halve x i 2 minus 6x. Det er en litt sånn kinkig funksjon å faktorisere, men vi skal nå gjøre det likevel. Den deriverte kan vi da få til å bli 3 halve x, parentes, og så får vi x minus 4. Så årsaken til det er at hvis du tar 3 halve og ganger med 4, så får du 12, det er på 2, som er lik 6. Så merk det. Da har vi et uttrykk for den deriverte. Vi er egentlig klar til å finne nullpunktene. Nullpunktene er egentlig ganske greie å finne. 3 halve x er lik 0. Fører til at x er lik 0. X minus 4 er lik 0. Fører til at x er lik 4. Akkurat det der er ganske greit. Vi har funnet nullpunktene. Da kan vi tegne fortegnskjemaet til funksjonen. To interessante punkter, som sagt. 0 og 4. 3 halve x har et nullpunkt i 0. Det er negativt før det. Positivt etter. X minus 4 har et nullpunkt i 4. Det er negativt før det. Og positivt etter. Og den deriverte har da to nullpunkt. Etter 0 og etter 4. Er positiv før. Minus ganger minus blir pluss. Er negativ mellom 0 og 4. Og er positiv etterpå. Så da har vi da oversikt over funksjonen. Så lenge da funksjonen først er stigende, så vil det si at x lik 0 gir et toppunkt. Så hvis vi kan skissere litt sånn helt ned i bunnen her da. Her har vi funksjonen, sånn omtrent. Så x av 0 er et toppunkt, og x er lik 4 er da et bunnpunkt. Vi trenger nå å finne disse her verdiene. Så f av 0 er da lik en halv ganger 0 i 3, minus 3 ganger 0 i 2, pluss 5. Og det blir jo bare lik 5, dette er ikke noe stort problem. Så toppunktet blir da 0,5. Bunnpunktet, da må vi finne f av 4. En halv gange 4 i 3, minus 3 gange 4 i 2, pluss 5. Det blir lik 32, minus 48, pluss 5, som da igjen blir minus 11. Så bunnpunktet til funksjonen blir da 4, minus 11. Det er bunnpunktet til funksjonen. Sånn, så da har vi funnet topp- og bunnpunktet til denne funksjonen. Avhengig av hvordan funksjonstype du har, så kan du få flere eller færre bunnpunkt. En tregradsfunksjon som vi har her, har aldri mer enn to slike ekstremalpunkter.